sia, den mora gikk og fria til Amaria Pelia. Det var 1903. Du må vente, sa Mari, mange før deg har det vari. Bare vent, så skal jeg svar gi. Og han klarte seg med det. Og tenk, Ola sendte blomster gjennom tida som forsvant. Ola ville gå og vente, for det var jo kun en jente. Det var Mari han skal hente, ja, det beste som han fant. Tenk i året 1950, da han Ola var blitt 80, og Amari fylte 70, ja, da kom han og sa ja. Ola holdt da på å ramle, da han titta på det gamle, stygge, fæle kjerringskramle. Vil du høre hva han sa? Du har kommet feil, du Mari, her finnes i meg. Jeg vil aldri noensinne bytte bort mitt kjære minne om en liten deilig.